Johan Nielsen til Lokko, vi har noen som årsens venner i Formula-daltene. Hva mesterens lykker høyre for det? Du har Ivales vunder flere for. Ja, jeg har vunnet så ikke ferien. En av for vi GU i 2001, og en av for vi Skala i 2004, og så nå vi NSO i. Det er øyelig stått litt. Det er alt. Det må man sette prøyse på at andre videre ens arbeid. Du så jeg vet at det kommer nekker unge venner, du nekker den eldste avdøymon. Har du nekker mening om hva tallukka som kan bære ut seg? At det kommer unge venner til å medlige godt, så det skal jo nødt til å svide alle døgene. Jeg har hatt å få stå av felen ikke trykke på det før skal vennerne. Det her er vel lukket å gå i utbygging som det går hin som kommer her. Jeg pleier å bruke til mynden eller til døme at man ikke kunne drømt om å være leid etter utlandske skiparen til førerska fiskeflåten. Det klarer det jo fint, så hvor skulle dere venner ikke klare det eisene? Så det kan godt sammenberast? Ja, det er alltid. Føren kan standa 4-2 i, at noen skipen, det kan sannelig standa 4 førerska forvalslien. Det er alltid. Det ser ut til at du behelder alle løggerne åtta Jens Martin Knudsen. Det merker vel til at NSU er vel 4 til neste røysene? Ja, det er vanlig. Jeg råkner håper at det slipper vi halda spillerne som var i år. Men det er så samrøyngar i gang til løtene. Og møvelig er vi råkker styrker og træt. Men det er videre ikke i løtene.